Skal jeg fortelle deg historien om Askebyen 00-ere, som startet i 2006 og varte frem til 2013. I 2006-2007 gikk vi i første klasse. Der var alle sjenerte, og nesten ingen kjente hverandre enda. Små og søte var vi, men også bråkete i timene. Vi var visst den mest bråkete klassen på hele skolen, hadde lærerne sagt. Så kom vi frem til leirskole. I 2012, i slutten av mars, rett før påskeferien. Her skjedde det mye rart, som ingen hadde forventet. Og det var den beste uka. Vi gikk på skiturer, aking, og vi fikk kjempegod mat. Så kom 7. klasse. 7. trinn, det siste året. Det gikk alt for fort. Med discoaften. Og skoleavslutning den 13. juni. For foreldre og hele skolen vår. Det var utrolig gøy å øve, men så fort det gikk. Det var så gøy å se hvor morsomt alle hadde det. Det var en koselig kveld. Vi fikk tildelt en rose hver, og noen fikk et bilde av seg selv fra første klasse, som lærerne hadde gitt til oss. Så gøy det var å se hvor søte og små vi var. Men så kom tårene frem da de begynte å holde tale for oss. Det var så rørende, og tårene ble et minne for livet. Denne kvelden var en utrolig spesiell kveld. Og rett etter kom vi til den siste uken på Askebyen skole. Wow, det gikk utrolig fort. Den 17. juni hadde vi fotballkamp. De fleste ville delta, men ikke alle var med, så de sto og heiet på oss i stedet for. Vi spilte mot lærerne våre. Lærerne fra skolen. Men dessverre tapte vi 6-1. Likevel, vi var stolte av arbeidet vårt og samarbeidet. Mange hadde heiet på oss uansett. Så kom vi til 18. juni. Da skulle vi til Freia og Frognerparken i Oslo. Vi dro med buss hele gjengen, og nesten alle var med. Det var utrolig gøy. Dessverre gikk det alt for fort, men vi kom til noe vi hadde planlagt på lenge. Kanotur, 19.–20. Det var den siste tingen vi gjorde sammen, hele klassen. Vi dro på kanotur til Lyseren. Vi fisket, badet, tente bål. Ikke været var like fint, men vi satt i hvert fall inne i teltet og fortalte spøkelseshistorier til hverandre. Og vi drev og snakket sammen. Men så måtte vi dessverre hjem. Da vasket vi kanoene våre, og vi tok farvel. Alle sammen, hver eneste en, vi var 43 stykker som var stolt av klassen vår. Det mest bråkete klassen, men vi hadde verdens fineste klassemiljø. Alle brydde seg om hverandre. Vi var omtenksomme og hadde hver vår positive side. Noen negative, men alle hadde en positiv side ved seg. Jeg er stolt av klassen min, og vi er stolte av oss. 7 år, noen alle årene, andre ikke. Men, i hvert fall, vi har vært kjent med hverandre, og vi møtes jo neste år, selv om vi blir skilt fra hverandre. De beste årene i mitt liv. Her fant jeg meg selv og hele klassen min. Venner. Ikke bare venner, men vi har blitt nær tilknyttet til hverandre de siste årene. Jeg er stolt av klassen min, og ber at du også er. Hver eneste en vil jeg prøve å huske på. Dere var så utrolig greie alle sammen, men vi er jo Askebyen 00-ere. Vi kommer alltid til å være den beste klassen, ikke sant? Jeg takker så mye. Det dere har gitt meg, alle opplevelsen, lærere og alle i klassen. 2006-2013, 43 elever og én gjeng. Askebyen 00-ere. Hilsen meg. Glad i dere.